denne videoen så skal vi se på hvordan vi kan søke etter feil i koden. Og jeg skal vise med alert, console.log, og så skal vi bruke breakpoint. Og da tar vi alert først, for den har vi sett litt på før. Og det jeg tenker jeg skal feilsøke på, det er hva hvis jeg har en tenkt feil som jeg ikke helt skjønner, og den har med hvordan han teller ned liv. Koden er helt uendret, men jeg går inn her, og så legger jeg inn en alert. Parentes, og inni parentesen så kan jeg legge inn en, med gåsøyne, en feilmelding. Feil. Og da kan jeg skrive en feilmelding her som er forståelig for meg når jeg tester koden. Men nå legger jeg bare en feil sånn. Og så tar jeg en pluss, og så kan jeg legge inn en variabel. Sånn at nå får jeg, hvis det, koden kommer til det stedet, så får jeg meldingen feil, og så får jeg vite innholdet i variabelen liv. Og så legger jeg et semikolon bak der. Kjører jeg bare koden. Og så må jeg ha et ord å teste med. Blå. Blå i en himmel. Starter jeg. Og så kan jeg teste med en B, for jeg vet at B finnes i ordet. Gjett. Ikke noe feilmelding. Men så kan jeg legge inn en W. Så kan jeg gjett. Og da popper den feilmeldingen, den alerten min opp. Og så sier han feil, kolon og 5. Og det betyr at her viser han innholdet i variabelen liv, som betyr at jeg fortsatt har 5 liv igjen. Og disse, kan jeg trykke OK. Disse alertene kan du legge på steder du tenker at det kan være feil, du har lyst til å se hva som feiler, eller du har lyst til å få informasjon om hva er en variabel på det tidspunktet. Alert er en veldig rask og effektiv måte å gjøre det på. Det som ofte brukes i mange bøker er console.log, og det kan jeg i nettleseren så kan jeg få fram console.log når jeg kjører debug-modusen til nettleseren eller utviklingsmodusen. I JS-fiddle på settings så finner jeg console.log in editor. Og så har jeg også clear console on run, så hver gang jeg trykker run så nullstiller han konsolen min. Og for meg her nå så er det ganske greit. Så kan jeg bare kjøre koden. Ser ut som han hengt så litt, prøver den til. Og det som jeg ser nå, det er at helt nederst på siden her nå, så får jeg console.log. Og den kan jeg bruke like grann som jeg brukte alerten. Så jeg scroller ned nå til der det telte liv. Her hadde jeg alerten i sted. Nå kan jeg legge inn en console.log. Og bare for å gjøre console.log. Og så kan jeg, på samme måte i alerten, så kan jeg legge inn en melding her. Og så kan jeg kjøre den. Det som er fint med console.log, det er at der slipper du å få de pop-up-boksene, der kommer de fortløpende. Så nå kan jeg ha en console.log liggende også etter den har telt liv. Sånn at først viser han console.loggen for før han trekker fra et liv, og etter han trekker fra et liv. Kjør koden. Ja, jeg må legge inn et ord igjen. Blå, en. Start. Og vi kjører bare en B, for den vet vi er der. Og så kjører vi en Q, for den vet vi ikke er der. Og da ser vi at i konsollaget min her nå, så får jeg opp to elementer, så jeg trykker på den og ser at først så gir meldingen feil 5, og så gir den feil 4. Så før han trekker fra et liv, så er liv 5, så trekker han fra et liv, og det er liv 4. Så på den måten så kan jeg kjøre console.log til å vise innholdet. Da skal man alltid trykke minimize, så er han tilbake sånn litt ut av veien. Eller jeg kan også clear console, og da nullstiller han konsolen min. Så det er et sted å kunne få disse feilmeldingene fortløpende mens jeg kjører kode. Og hvis du skal ha veldig mange sånne her feiltester underveis, så kan du fortsatt bruke console.log i stedet for alert, for da slipper du å trykke OK hver gang du kommer til et sånt sjekkpunkt. Så det er den console.log.
Så er det neste vi skal se på, og det er hvordan vi kan bruke breakpoint, og det er debug-modusen som er innebygd i nettleserne, i hvert fall i de moderne nettleserne. Nå er jeg inne i Firefox, og hvis jeg er inne her og trykker F12 på tastaturet mitt, så dukker det opp som et eget vindu her. Og det er fordi at jeg har sagt at det skal være et eget vindu. Jeg har mulighet til å trykke på den knappen, og sånn, på en knapp her. Der, de tre prikkene, og så kan jeg dokke den til venstre, til høyre, under, så videre. Så jeg kan legge den under, og da får jeg en sånn modus liggende under. Jeg pleier også å ha den som et eget vindu, for at jeg jobber stort sett på to skjermer. Her får jeg opp, så at jeg kan trykke på inspektor, så kan jeg få opp all koden min. Utfordringen med JS-fiddle er at her får jeg ikke bare den JavaScript-koden jeg har skrevet, men jeg får inn hele JS-fiddle. Og det er litt sånn rotete når jeg skriver på feltsøket. Så den er litt knotet til å bruke den her. Jeg skal bare vise veldig raskt at i Chrome, her er en nettside som er litt lettere å lese. Hvis jeg trykker F12 i Chrome, så får jeg også her opp en sånn developer-modus eller utvikler-modus. Også her kan jeg velge å dokke den til en side, for eksempel. Nå kjører den som et eget separat vindu. Det som er med disse her debug-modusene, det er at her er en helt ren HTML-side med et JavaScript-kode, og så er det på et lite bilde. Så nå tar den koden litt ut, og så ser vi her. Knappen gjør forskjellige ting. Så jeg har en knapp som gjør bildet større, og gjør bildet mindre. Jeg kan endre overskrift. Og så kan jeg gå inn og gjøre en del endringer. Det er ikke så interessant her, men nå skal vi se på den. Gjøre bildet større og gjøre bildet mindre knappe. Hvordan virker de? Da kan jeg inn i debug-modusen, så kan jeg finne JavaScript-filen min. Og her ser jeg den JavaScript-filen. Og da kan jeg se om jeg kan finne den koden for bildet opp og bildet ned. Det er fordi jeg gjør bildet større og mindre. Så nå trykker jeg på siden her nå, så får jeg det som kalles en breakpoint. Det vil si at koden kjører frem til det punktet, og så stopper den. Jeg kan sette bildet litt ned her. Og når jeg nå trykker, og nå skal jeg gjøre den siden litt mindre, så er det litt lettere å se begge tingene på en gang. Når jeg nå trykker knappen, gjør bildet større. Så kjører han koden frem til han kommer til det punktet der jeg satte den breakpointen, og så stopper den der. Da får jeg opp en del informasjon. Jeg kan gå inn på for eksempel globale, så kan jeg få opp masse informasjon om hele nettleseren og sånt. Jeg har en variabel som heter b-height. Den ser jeg er den variabelen her, er den samme som b-height, og den står fortsatt som undefined. Så når jeg nå trykker på den som er step into function call, som pilen er, så går det linje for linje inn i koden. Og nå endrer han b-height til å bli 150. Og så kan jeg gå neste linje, og da endrer han b-height til å bli 200. Og så er det ut av funksjon. Så når jeg da trykker gjør bildet større en gang til. Skal vi se, jeg må nesten kanskje kjøre hele funksjonen ut. Når jeg trykker gjør bildet større en gang til, så skal vi se, da hopper han inn der. Nå er jeg inne i avskriftet, så går jeg linje for linje. Til å begynne med er b-height undefined, så er b-height 200, og det er fordi at han henter informasjonen et sted. Og så begynner 250, så den øker med 50 hver gang. Og på den måten så kan jeg se hvordan variablene endrer innhold i løpet av koden. Jeg kan se hvilke variabler som virker, og hva de gjør i forhold til hverandre. Og jeg har en step over next function call, sånn at jeg stepper den ut av det.
Den egner seg veldig godt når du har en sånn ren JavaScript-fil som du kan kode mot, eller debugge mot. Det er et veldig kraftig verktøy, og bare for å vise det samme verktøyet i se. Samme verktøyet i Firefox F12, så ligger knappene litt andre steder, men de gjør det samme. Så når jeg trykker på debugger her nå, så spør han egentlig hvilken fil er det egentlig skal debugge, og det er JavaScript-filen min. Jeg får opp den, og her kan jeg markere for eksempel gjøre bildet mindre. Og så har jeg disse samme knappene for å steppe over eller steppe inn i. Og det er stepp inn i jeg har lyst til å gjøre. Så nå trykker jeg gjør bildet mindre. Så går han til det breakpointet, altså der han stopper koden. Og så blar jeg med linje for linje ned igjennom. Nå ser jeg at B-height er 150. Og nå blir han bare til 100. Den måten skal jeg jobbe med gjennom koden. Så disse her developer-modusen, eller debuggerne til på det Chrome, Firefox og nye Edge gjør de samme tingene. Knappene er litt forskjellige, og de har litt sånn forskjellig funksjonalitet og utseende. Men hvis du har fått til å bruke en, så går det ganske greit å bruke de andre. Debugger er et veldig kraftig verktøy, men det passer litt dårlig med JS-fiddelen.